altså, men nå er det egentlig sykt lenge siden jeg bare har sittet ned og hatt en sånn her type video, eller egentlig video i det hele tatt. Som jeg sa i min forrige vlogg da, at jeg bor i kjelleren til mamma, det forklarer bakgrunnen og rotet. Og at vi har, at jeg rett og slett bare har hatt dårlig tid til å lage videoer. Jeg har begynt i sommerjobben min, og vi har kjøpt leilighet, og bor her, som sagt. Så det er litt kaos og litt vanskelig å få til å filme. Men i dag tenkte jeg skulle lage en Oslo-haul, fordi jeg var i Oslo i helga. Det hadde jeg egentlig planer om å vlogge, men det ble ikke noe av. Jeg var så sliten at jeg bare, ja, jeg bare tenkte, nei, jeg dropper det. Jeg vil heller slappe av og kose meg og ikke tenke på noen ting. Så da dropper jeg det. Men jeg kan i hvert fall vise dere hva jeg har kjøpt. Det er ikke sånn kjempemye. Men det er liksom noen interiørting, noen sminkting og noen klær. Så da kan vi egentlig begynne med klærne. Og det er for så vidt bare to plagg som jeg handlet på Zara, begge to. Det ene er den blusa her. Ja, den er blå og hvit stripete med sånne, ja, rysjete armer, eller hva jeg skal si. Jeg synes den var kjempesøt. Jeg elsker sånn type tynne bluser nå som det er så varmt og sånn. Og så hvis man liksom skal pynte seg litt i grønne da, synes jeg det er veldig kjekt å ha en bluse. Så den synes jeg var kjempesøt og sommerlig. Og så kjøpte jeg en dritkul jakke. Herregud, den er så fin. Den er sånn blågrå-aktig, sånn biker-jakke med sånn der, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det stoffet, ja. Suede, jeg vet ikke om det heter det. Suede, suede, ja. Vi sier det. Ja, biker-jakke. Med liksom kule detaljer og glidelåser og ja. Dritfin, dritfornøyd. Litt for varm nå, men til høsten og sånn, så kommer den til å bli helt super. Så jeg gleder meg bare skikkelig til å bruke den. Og så kom jeg helt tilfeldig over en sånn skobutikk som hadde 50% på alt. Husker ikke helt hva den het. Stress eller noe? Ja. Det var i hvert fall 50% på alt i hele butikken. Og så så jeg de her. Det er rosa, lyserosa New Balance sko. Det er sånn som er veldig tynne sokkestoff nesten på tuppen. Men jeg synes de var dritfine og rosa. Og ja, de kostet da 400 på halv pris. Så det er skikkelig kupp, føler jeg. Og de var utrolig gode å gå på. Så er de sånn skikkelig polstret rundt hele kanten her. Så ja, skikkelig, skikkelig fornøyd med de også. Fornøyd med alt, egentlig. Og så kan vi gå løs på interiøret. Det er jo bare noen sånne småtterier jeg kjøper på Lagerhaus. Jeg elsker Lagerhaus. Men det eneste problemet er jo at det er så dyr shipping på nettsiden. Det koster jo 99 kroner, tror jeg, å få shippet pakket hjem. Så da benytter jeg alltid sjansen jeg er i Oslo. Og den første tingen jeg kjøpte var denne koppen. Den har jeg sett på nettet. Det er altså en enhjørning-kopp. Jeg synes den er kjempesøt, og så går liksom manen rundt der da. Dritsøt, og jeg er så veldig svak for kopper, så jeg måtte så veldig ha den. Og så kjøpte jeg et duftlys som ser ut som en ananas, og det lukter som ananas. Det lukter skikkelig godt, herregud. Og så ser det sånn ut. Det har jeg også sett på nettsida, og hatt åpen fane, for jeg har hatt lyst på det. Og ja, når det er brent opp, så kan du fortsatt bruke det som en vase, eller telisholder, eller et eller annet, så ja, 70 timer brenner til, står det, så det blir nok ikke brukt opp med det første, men ja. Ja. Åh, det lukter så sykt godt. Og så bare så jeg den her, så kjøpte jeg den. Tenkte på vårt nye kjøkken. Ja, litt vanskelig å se den da. Det er bare sånn der trådkurv i sånn svart metall. Tenkte at jeg kunne ha sånn oppvaskkostsal og type ting oppi her, eller bare kaffekapsler, eller ja. Tenkte at det kommer til å ta seg godt ut på det nye kjøkkenet vårt. Og så den siste tingen jeg kjøpte på Lagerhaus, det er, oi, det er en sånn vegghengeblomsterpotte. Den er, ja,
den er ganske smal oppi. Så må nok plante om et eller annet som er litt lite. Eller ja, jeg vet ikke helt. Men jeg synes i hvert fall den var kjempefint, så bare henger den på veggen. Og vi skal som sagt sannsynligvis ha mørkeblå vegger på kjøkken og spisestua. Da tenker jeg den er dritfin på en blå vegg. Så da kjøpte jeg den. Alle tingene er jo så dritbillige. Jeg ser jo ikke prisen akkurat da, men ja. Koster jo nesten ingenting. Og så har vi kommet til sminka. Der kjøpte jeg bare to ting der også. Først jeg kjøpte var en ny eyeliner fra MAC. Den er, ja, jeg spurte hun dama som sto på Kicks der om de hadde en bra sånn filt-type eyeliner. Men hun sa kanskje at de tørka litt fort ut og sånn, og det er jo min erfaring med de fleste filt-type eyelinere. Så da tenkte jeg at jeg skulle kjøpe en sånn her. Den er jo, ja, det er på en måte, det er jo nesten samme da. Bare du, ja, jeg vet ikke om dere ser det. Men det er jo sånn dippe-type. Og ja, den var i hvert fall kjempebra, kjempesvart, kjempelett å jobbe med. Og den heter MAC Super Slick Liquid Eyeliner. Og den er, ja, vannfast, noe som jeg sjeldent kjøper. Den fantes bare i vannfast, så da måtte jeg. Men jeg sliter litt sånn å ta av vannfast sminke. Jeg har jo sikkert ikke noe bra sminkefjerner bare, men vi får teste i kveld. Jeg har den på i dag. Jeg hadde litt dårlig tid, for jeg begynte på jobb klokka 8. Men ja, i hvert fall veldig fornøyd. Den flyter ikke ut, og ja, det var veldig fin. Og så kjøpte jeg endelig, det var på overtid, altså en ny bronzer. Da kjøpte jeg denne fra Urban Decay. Den, ja, ser sånn ut. Synes det var kjempefin, sommerlig packaging. Den heter, ja, Beached Bronzer. Og den ser sånn ut inni. Ganske lik som på siden. Og jeg synes den er kjempefin i fargen. Den er matt og ikke så veldig mørk. Og ja, veldig fin. Og veldig sammenlig. Og veldig, veldig ønsket, holdt jeg på å si. Jeg trengte det virkelig. Den andre var bare sånn litt brunt igjen rundt hele kanten. Jeg har hatt den 3 år eller noe, så det, ja, endelig fikk jeg ut fingeren. Og det blir egentlig mitt første produkt fra Urban Decay. Så jeg har den på meg i dag. Ja, det er ikke så lett å se. Som sagt, dårlig tid jeg sminket meg i tillegg. Men jeg synes i hvert fall den er kjempefin. Så ja, veldig fornøyd hittil. Og det var i grunn det. Jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe meg gummistøvler, men det glemte jeg jo helt før jeg la meg om kvelden. Og da var det jo for sent å kjøpe det. Men jeg er i hvert fall veldig fornøyd med alt jeg kjøpte. Det ble liksom, ikke så mange ting, men jeg kjøpte jo noen ting. For eksempel jakka var jo ganske dyr, den kostet 600. For så vidt ikke dyrt til å være en sånn jakke. Det synes jeg ikke. Men ja, det blir liksom litt penger når den kostet 600, og så kostet sminka litt greier. Så jeg tror kanskje det var lurt at jeg ikke kjøpte så mye mer. Klærne var i hvert fall fra Zara, interiørtinga var fra Lagerhaus, og sminka fra Kicks. Så da håper jeg i hvert fall at dere likte videoen, og så ses vi sannsynligvis veldig snart igjen. Ha det bra!